Yes, mandag morgen, ny uke, nye muligheter og vinterferie. Yeah! Har kjørt bilen på EU-kontroll, så vi tok en tur til Nettsjøen for å få noe agnfisk eller noe sånt vi kan bruke til våren. Men jeg har virret litt rundt og prøvd å få litt stort da, utenpå, men min kjære bror da, napper jo småmort og småbor som bare det. Han i superform om dagen, så jeg skal flytte meg litt nærmere land, se om jeg får noe småfisk også. Vi får se. Følg med. Ta-da! En abbor! Det er ikke noe rart det ikke sitter, vet du. Her har vi en hel gjeng med abbor og mort. Her på... Der måtte du lokke meg til. Like stor som pimperen. Oi, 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 den var større. Se den morten, da. Se den feite morten. Nydelig. Ja, nydelig. Mort. Ja. En til. Nå blir det mange! Oi, oi, oi! Nå er tre fin morte, hør det! Hvor mye boring? Oi, oi, oi! Lalala, det er så moro å fiske! Oi, det er så gøy. Det er moro å fiske. Alle burde prøve. Nydelig. Se angtfisken, det er så vakker. Vakker angtfisk. Nydelig, om jeg skulle sagt det selv. Nei, nå tror vi det holder med mort. Nå tror vi har 20 mort. Fin agnfisk. Jeg bruker den så mange. Broren min har nok fått dobbelt så mange i dag. Han spiser morten. Og så har jeg fått denne store feite abboren. Her, den er akkurat litt større enn pimperen. Nydelig. Så, jeg får se om jeg finner et annet hull med kanskje litt stor abbor i. Det er beite på balansepilken. Vi satt på balanse, da beite jeg gud av. Oi, så fin abbor! Det finnes det oppe i Nettsjøen!